Skyt han, skyt han! Åh, han var i vinduet. Ja, jeg er død. Begge de to er døde. Jeg snokket ut den andre, så... Det er 4 igjen. Det kan ha 2 lag. Bak deg, da ser du det. Når du har en foran deg, høyre, høyre, høyre. Venstre, venstre. Bare rå huset, liksom. Se på hjørnet. De er inne i huset nå. Begge to. Følg med på han andre. Ja, der. To igjen. Du fikk 2 kills det der, sant? Ja, var det teammaten. Ja, bare chilla. Mest sannsynlig så er de motsatt enden. Ja, der ja, der ja. Der er en av de. Ærligt. Det er en mot en. Tipper jeg han er andre enden av ringen for deg. En lav plass. Ikke sikkert, altså. Du er i ringen. Der. Boost opp. Har du sett den? Han er bak treet der, så du det? Du følger med på han. Der. Flytter han seg til venstre. Ja da! Jævlig bra! Hvor mye kills ble det der? Å, helvete. Det er jævlig bra. Ja, det er bra, det er bra. 13 kills til sammen nå.